fjellpåske eller bypåske. Det jeg liker aller mest, det altså å være på vei tilbake til byen når alle skal på fjellet. Fjellpåske. Ja, det fjellpåske. På fjellet. Alle ganger fjell. Jo saktere den køen ut av byen går, jo bedre føler jeg meg. Og hva skal jeg lese i påsk? Ja, det må nå bli krim da. Val McDermid. Krim, så klart. Hva skal man annars lese på påsken? Favoritt ting å få i påskeegget, det må vel bli plomme. Er påskekrim? Godis. Tåler ikke jeg egg? Og jeg tåler ikke sjokolade som pleier å ligge i sånne påskeegg. Diamantring. Avekort til en bokhandel, kanskje, for kunne man fått noe positivt ut av det. Forklar påskens merkedager. Ja, det tror jeg ikke jeg hadde klart hvis jeg hadde prøvd. Pinlig at vi ikke kan disse tingene bedre i våre dager. Les fredag, les lørdag, les søndag og les måndag. Skitur eller afterski? Jeg liker begge deler. Jeg drikker mens jeg går på ski. Tar det egentlig, slår de sammen, jeg. Skitur på den. Eventuelt afterski uten alkohol. Påske du ikke glemmer. Jeg har glemt flere påsker enn de fleste har opplevd. Ja, nå til hver glemt alle påske. Hva slags påsker har dere? Hvor feirer du påske i år? Ja, det er på Fagernes og arrangerer internasjonal sjakkturnering. På nyfødt intensiv på jobb. Jeg gissar at jeg firer hjemme i Stockholm med min familj. Jeg satser på å kjøre langsomt inn mot en større by på skjærtorsdag.